Du hører på bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Bli med på eventyrlig jakt på bærekraftig business. Okay. Er det alt du driver med i livet, Sveinung, som lønner seg økonomisk? Er det noe vi skal prate om den platebutikken du drev i Bergen sånn på årsskiftet? I serien ting som virkelig lønte seg. Jeg traff min kone der da. Det var jo en, i en viss forstand lønte det seg. Er det noe vi skal snakke om hvorfor av verden vi fikk barn? Det kan jo hende, altså sånn samfunnsøkonomisk så skal jo det etter skigende være bra, men jeg kan jo diskutere sånn privatøkonomisk om den beslutningen var en innertid. Det hadde jo vært digg om alt man gjorde i livet da, bare hadde lønnet seg liksom, altså at du hadde sett det på bunnlinja di. Det hadde vært veldig godt, og så er det jo kanskje ikke sånn. Og det der er kanskje ikke så ulikt for personer som får bedrifter, og bedrifter er vist personer, jeg har hørt en eller annen høyesterett beslutt en gang. Men det er jo massevis av ting vi gjør her i livet, jeg og du som, akkurat som vi har vært inne på, ikke nødvendigvis lønner seg, eller i alle fall gjør ikke vi det fordi at de skal lønne seg. Og så er det selvfølgelig noen ting som er sånn at du gjør det både fordi det er gøy og fordi det lønner seg. Vi fikk jo betalt for å være på jobb vi for 14 dager siden da vi var i Berlin sammen med eksekutivstudentene våre på ESCP Business School en hel uke. Og ikke si det til folka som betaler lønner vår, men det der hadde vi jo gjort uten å bli... Nei, kanskje ikke helt uten å bli betalt, men det er jo visse ting som både lønner seg og er kjekt. Så det er ting du gjør bare fordi det er kjekt. Altså det er ting du gjør fordi du må, og så videre, og så videre, og så videre. Og slik er det jo for bedrifter også, tror jeg. Vi har jubileum i år. Det er 10 år siden vi ga ut boka Ansvarlig og lønnsom. Lars Jakob, tjente vi noe særlig penger på den? Antageligvis er restopplaget destruert. Den er nok det, altså. men boka den ble jo skrevet med en intensjon. Da. Noen ganger så lurer jeg på om jeg ble skrevet ansvarlig og lønnsom spørsmålstegn. Men den heter jo da ansvarlig og lønnsom og ja, i anfør spørsmålstegnet da vi skrev den og fremdeles. Så er det et ønske om at det skal være mulig. At det skal være et ønske, altså det ligger et ønske bak boka og den argumentasjonen om at det skal forhåpentligvis være mulig å gjøre gode ting og tjene på det. Men det er jo ikke nødvendigvis sånn at det er en kausalitet mellom det å ta ansvar, være mer bærekraftig og det å lønne seg. Så, og det er vel inngangen her også. Vi skrev en kronikk i forrige uke som heter Når bærekraft ikke lønner seg i Teknisk Ukeblad. Så vi har gått og grunnet på disse spørsmålene innom 10 år. Men særlig den siste uka, det er jo inspirasjonen bak det å lage denne podcasten også. Fordi som du sa tilbake i den tida da vi skrev ansvarlig og lønnsom, det var jo en tid, det er ikke så fryktelig lenge siden, men det føles jo som en annen annen tidsalder føltes kraftig, men altså det er en annen tid for hvordan en tenkte rundt sammenhengen mellom bærekraft og lønnsomhet. Og dette er jo et tema som vi har berørt veldig mange ganger. En av de første episoderne i denne serien heter jo bærekraft og lønnsomhet, eller bærekraftig og lønnsom, eller et eller annet sånt. Så dette spørsmålet har vi jo diskutert veldig mye. Men det er viktig å minne seg på utviklingen i tankegodset rundt det her, fordi på den tida da vi begynte å grave oss ned i disse greiene, så var jo premisset stort sett at bærekraft i den grad en brukte det ordet, eller samfunnsansvar da, som en gjerne snakket om da, i all hovedsak var en kostnad, hvis ikke det kunne ha noen omdømmemessige fordeler, var sånn roughly liksom kort versjon. Og så mistenker jeg at vi vil komme til å komme innom i løpet av denne samtalen, at kanskje pendelen nesten er svinget for langt i andre retninger, altså at den har fått et ukritisk forhold til denne påstanden om at ja, nå krever verden at vi skal bli bærekraftige, så bare gi gass og bli bærekraftige, så vil lønnsomheten omtrent følge som en tilhenger bak bilen. Så enkelt er det selvfølgelig ikke, det en karikert gjengivelse av posisjonen da, men det kan være visse tendenser til at av og til blir litt for mye
Møllerstrand. Men så har diskusjonen rundt dette her heldigvis blitt mer og mer nyansert over tid, og vi skal komme inn på noen av disse nyansene også, fordi det som nå er en veldig levende samtale i veldig mange kroker av bærekraftsfeltet, dette ordet vi bruker hele tiden, men ikke helt vet hva det betyr, i de kretsene hvor bærekraft diskuteres, da, det er jo nettopp dette spørsmålet rundt hva når bærekraft ikke lønner seg? Eller hva med disse bærekraftsforholdene som er vanskelig å lage et såkalt business case for? Denne ideen om the business case for sustainability, ja, den angår jo ikke alle bærekraftsforhold. Og dette har vi jo også diskutert før i de flere episoderne vi har om vesentlighet, så diskuterer vi det her. Hva med de viktige bærekraftsforholdene som havner nede i venstre hjørne i vesentlighetsmatrisen, det er der du ikke har lyst til å være, de ikke prioriterte bærekraftsforholdene. Men så er det viktig å merke seg at det er ikke så enkelt at det er bare deg dette her er snakk om. Det er ikke bare deg liksom sånn skjulte bærekraftsproblemer som ikke nødvendigvis har et business case. Her kan jo tvert imot også være bærekraftsforhold for en bedrift som er veldig front and center og fremme i folks bevissthet, og som folk synes er fryktelig viktig og har sterke forventninger til at den skal deale med, men som det ikke nødvendigvis er slik likevel at det vil i strikte bedriftsøkonomiske termer lønne seg å ta tak i det. Så bør vi ta et skritt tilbake nå. Bør vi gå tilbake til samfunnsansvar? Det er jo noe du og jeg har diskutert den siste tiden. Bør vi børste støv av det gamle corporate social responsibility? Bør vi begynne å snakke mer om næringslivsetikk? Når vi snakket om det før, så var det mange som dro på smilebåndet, altså business ethics. Er det mulig å snakke om både business og ethics på samme tid? Er ikke business i sin natur skrudd sammen for det motsatte? Så det er mange som fniser av det der, og det er mange også som da har et sånt bilde av næringslivet som noe som ja, i sin natur er uetisk, da. Altså at det er skrudd sammen for å utnytte, det er skrudd sammen for kortsiktig profitt. Det er skrudd sammen på en sånn måte at det ikke er forenlig med å ta ansvar for handlingene sine. Så drar jeg opp et ganske sånn, ja, to motsatser her. Altså, det blir sånn svart-hvitt, ikke sant? Altså, og det jeg sier også, skal vi trekke opp igjen av hatten, da. Skal vi da trekke opp igjen av hatten samfunnsansvaret og næringslivsetikken? Har vi gått for langt i den andre retningen? Har det blitt for stuereint å snakke om the business case for sustainability, da? Er det sånn nå at det er behov å gå tilbake? Og når jeg sier det, så vet jeg at her er det jo mange gråsoner, ikke sant? Det er diskusjoner i bedrifter, det er diskusjoner i alle typer organisasjoner, også i sykehus eid av det offentlige, i skoler, i NAV, overalt, så er det jo hele tiden en diskusjon om effektivitet kontra etikk, ikke sant? Altså, ja da, vi skulle gjerne likt å hjelpe alle, men finnes det en grense? Er det et eller annet sted vi må si at nei, her kan vi ikke lenger bruke mer penger på å hjelpe andre? Nei, her kan vi ikke lenger bruke mer penger på biodiversitet, her kan vi ikke lenger la klima gå foran andre hensyn, her er vi nødt til å sette, kall det effektivitet først, eller lønnsomhet først. Da. Men når det er sagt, den er svart, hvitt og grått, burde vi gjøre det i så fall litt mer grått enn det har vært en stund? Bør vi liksom gå tilbake igjen og grunne litt mer over de utfordringene som faktisk finnes, da, i å forene dette? Ja, for jeg tror nettopp at svaret, hvis vi skal prøve oss på liksom et frampeik til en sånn prematur konklusjon her, da, så mistenker jeg at stedet vi vil ha landet i slutten av episoden handler jo noe om at her er et sett av ulike typer bærekraftsutfordringer som bedrift står overfor. Noen av dem er allerede regulert, andre er det veldig sterke forventninger til at en skal løse fra for eksempel kunder, eller ikke minst i business-to-business-marked kan det til og med være krav om at en skal gjøre det. Det kommer i økende grad rapporterings
ordninger som gjør at en må vise fram sentrale fotavtrykk som dermed implicit insentiverer at en går i retning av å redusere negative fotavtrykk på viktige områder. Sånn at på en måte der er jo allerede et sett av ting i spill, ikke sant? Men så har en kanskje gått litt for langt i denne tanken, og det er jo litt sånn, hvis vi går peker tilbake til vesentlighetssamtalen vi har hatt, litt den der amerikanske vesentlighetstanken om at nær sagt en skal prioritere først og fremst og kanskje utelukkende de finansielt vesentlige bærekraftsforholdene. Altså, med andre ord, det som liksom under teksten til det er jo på et vis at ja, det skal alltid være et business case for bærekraft. Og risikoen da, og det hører vi jo mange hjertesukk fra, både fra folk som jobber som bærekraftsansvarlige, bærekraftsdirektører og så videre, men senest forrige uke så spiste jeg middag med en administrerende direktør som kom med hjertesukk fra motsatt side av bordet, og nemlig sa at han syns at det var så leit at de som jobber med bærekraft i virksomheten som denne direktøren leder, følte behovet for alltid å måtte lede an viktige bærekraftsatsinger med liksom presise business case. For som han sa, det kan jo være mangfoldige grunner til at vi velger å si at ja, vi skal satse på mangfold og inkludering, eller ja, vi skal sette i gang dette Net Zero-programmet. Og som han sa, det er jo ikke nødvendigvis kun av finansielle grunner vi gjør det. Det kan jo være et sett av ulike motiv for hvorfor vi gjør det. Det kan dels være at vi tror at det kommer noen reguleringer der fremme, det kan dels være at vi tror at kundene våre verdsetter det, og det kan dels være at jo, vi tror faktisk at vi kan spare, at vi kan kutte kostnader ved å gjøre dette, for eksempel. At vi på andre måter kan ha mer sånn direkte businessmessige fordeler av det. Og det som er risikoen da, tror jeg, det er at vi ender opp med å få et veldig snevert sett av typer argument for og måter å snakke om bærekraft som strategisk prioritert tema i en virksomhet, at det blir på en måte klemt ned til å kun være et sånn snevert business case spørsmål. Og dette berørte vi, Sveinung, og nå er jeg på vei et sted, som du skjønner, i en episode med vår gode venn Lars-Erik Lund fra Veidekke for en god tid tilbake igjen, så snakket vi om mangfold og inkludering, og jeg tror det var du som stilte dette vanskelige spørsmålet som vi ble sittende og grunne over. Liksom, for mange typer mangfold, for mange typer inkludering, så vil jo vel det nettopp handle om å inkludere folk som kanskje er, i kalde objektive termer, mindre produktive i snever forstand. Ja, jeg husker du og Lars-Erik hadde en frem og tilbake der rundt det å for eksempel ansette personer som kan ha tilstander som gjør at de har vansker med å konsentrere seg, vansker med å jobbe sammenhengende over tid, eller vansker med å nødvendigvis stille på jobb. Og da i konkurranse, som dere diskuterte, husker jeg, med da å ansette en person som ikke har de utfordringene, ja, det er vanskelig å liksom komme med et strikt business case for det. Og så leder det inn i denne samtalen om de ulike grunnene for å satse på mangfold, hvor noen av dem kan være av økonomisk karakter, men det kan jo også være mange andre grunner til å gjøre det. Og dette temaet her, det kom jo opp igjen med full kraft for en 10 dagers tid siden, i skrivende stund eller snakkende stund, etter at oljefondsjef Nicolai Tangen hadde delt på LinkedIn en rapport fra finanshus BlackRock, som mer eller mindre hadde overskriften Diversity Pays, altså mangfold i ledergruppe lønner seg og er finansielt fordelaktig. Og da satt det en finansprofessor borte i London og hoppet i stolen, både en og to ganger, tror jeg, og han kommenterte det på direkten i tråden der. Han delte sin egen post på LinkedIn, og jeg jo en liten uke etterpå, så delte han en til, der han nok en gang henviste tilbake igjen til denne posten til Nicolai Tangen. Og dette var altså da finansprofessoren Alex Edmonds, som vi har snakket om flere ganger før i denne podcast-serien. Og han er jo en person som har tatt mangfold veldig på alvor. Han er forsker på det, blant annet sammen med vår gode venn Caroline Flammer på Columbia, i mange år. Hva er den finansielle effekten av mangfold? Så han er jo en veldig pro-mangfold-forsker, men likevel så var han veldig, som den vitenskapelige personen han er, så var han veldig tydelig på at disse dataene som rapporten fra BlackRock viser, de gir ikke støtte for at mangfold lønner seg. Ja? Så ikke kom her og bruk disse dataene til å liksom veve en vakker historie om at mangfold lønner seg, når det ikke er det dataene viser.
Og så begynte han jo å diskutere med folk da, for det er klart noen blir glad, noen blir sinte, noen blir stille spørsmål. Og så begynner han jo å presisere posisjonen sin, og da sier han jo at det handler ikke om at han ikke er for mangfold. Det handler ikke om at han ikke mener at mangfold er viktig, og at vi burde jobbe for mangfold, og kanskje til og med at mangfold har alle mulige slags positive effekter som vi ikke nødvendigvis klarer å måle, ikke nødvendigvis klarer å fange opp, og ikke minst over tid kanskje kan føre til finansielle fordelaktige resultat. Men basert på dataene som ligger foran oss, var Edmunds sitt poeng, så er ikke det den rimelige konklusjonen. Og da må vi spørre oss det neste spørsmålet, ja, betyr det i så fall at nå når vi har rotet oss inn i denne business case-veien, ja, skal vi slutte med mangfold da? Fordi at det vi ikke klarer å vise her vitenskapelig at det lønner seg. Eller kan det tenkes at verden er litt grann mer gråzone, litt grann mer kompleks, at vi har, som denne direktørvennen min sa her forleden dag, da, at vi har et kanskje litt mer komplekst sett av grunner for å velge å gjøre de tingene vi gjør, og at vi dermed kanskje er minst like motivert for å kjøre ned mangfoldsporet som før, men ikke nødvendigvis med den begrunnelsen som vi trodde at vi hadde. Check it out. I restartboka vår, som vi skrev noen år etter ansvarlig og lønnsom Lars Jakob, så har vi en modell, to veier til bærekraftig business, postulerte vi der. Og så hadde vi en mulighetsvei, og så hadde vi en ansvarsvei. Og de siste årene så har vi ikke brukt den figuren, egentlig. Ja, men i undervisning og i foredrag og når vi har seminarer og sånne ting. Det er noe som sier meg at vi kanskje bør løfte den frem igjen. En ting er modellen, men sånn som vi gjør her i denne episoden, så løfte frem denne debatten, denne ansvarsveien til en bærekraftig forretningsmodell, som da ikke går veien om økonomisk profitt da, eller og da når jeg sier økonomisk profitt da, som et resultat av bedre omdømme, lavere risiko, lavere kostnader, høyere inntekter, altså det er ikke bare å være liksom økt betalingsvillighet og volum, men det, man kan jo da få betalt på ulike måter på kort sikt og på lang sikt, men den der ansvarsveien inn i dette her, og det er jo artig at du trekker fram Alex Edmunds her med som han ramler jo inn i bærekraft og ESG som finansforsker. Og så begynte han å forske på en del av de fenomenene som gjerne blir kategorisert innenfor ES og G. Og er jo en ekte empiriker oppe dette her. Og som du sier, ja, han er jo ikke imot disse tiltakene, men han er jo fryktelig på barrikaden da, for å ha vært det, ikke bare i den saken her, men i lengre tid, og sagt at det her driver man og plukker da, heter det cherry picking, man plukker ned det som passer en gitt argumentasjon, og så bruker man det for å hevde at en viss strategi for eksempel da er bedre enn en annen, og som du sier, det betyr jo ikke at han og andre med ham er imot det, men man vil nødvendigvis ikke finne økonomiske rasjonelle grunner for å gjøre det. I forrige uke, Lars Jakob, så ble du og jeg faktisk observert på to forskjellige steder på samme tid. Det er normal aktivitet. Jeg vil utfordre deg litt på hva du drev med etterpå, men jeg havna da alene på nasjonal veilederkarriere konferanse. Jeg vet ikke om jeg klarte å si det helt riktig, men det var i hvert fall en nasjonal konferanse for de som jobber med karriereveiledning, og der ble jeg utfordret litt selv på hvilke råd jeg ville gitt meg for 20 år siden, for 30 år siden. Kort sagt, don't do it. Nei, absolutt. For all verden begynte jeg med bærekraft for 20 år siden. Jeg satt der med relativt god utdanning og begynte på doktorgradsløpet sammen med deg og begynte å grave oss ned i dette. It seemed like a good idea at the time. Uansett hvordan jeg snudde og vendte på dette her, så vet jeg jo at jeg er jo bare en ekstremt privilegiert person som ikke skal klage på noe som helst. Rett før meg på scenen så fikk jeg gleden av å høre på Tor Andreas Bremnes i et selskap som heter Inclu AS, og de hjelper bedrifter med å få folk med
funksjonsnedsettelser ut i jobb, og det var utrolig spennende å høre på. Og han snakket jo også om seg selv da, som sånn direktørsønn, en hvit, privilegiert direktørsønn, men da med noen fysiske utfordringer. Og så gikk han gjennom og så på og avdekket faktisk en del data på hvordan de fleste av oss ser på mennesker med funksjonsnedsettelse, ser på hva som skjer i en søkerprosess, om disse menneskene blir silt ut tidlig, eller om de får lov til å komme på intervju i det hele tatt, og i hvilken grad arbeidsgivere klarer å se nytten av å ha en, som han sa, for eksempel en blind prosjektleder. Han brukte eksempelet og sa det at han hadde jo hjulpet et menneske da, som tilfeldigvis var ikke så inn i en sånn type stilling. Og de hadde jo da argumentert for at altså, et menneske som ikke ser, det er nødt til å planlegge dagene sine fra de står opp om morgenen til de legger seg. Hvor skal de reise? Når skal de gå på bussen? Hvor mange stopp er det før de skal gå av? Hvilken retning er det du skal gå etter at du kommer av bussen? Så han sa, hvis du er så heldig da, å få dette her mennesket som prosjektleder inn i din organisasjon, ja, da skal du i hvert fall være veldig trygg på at hele prosjektet er ivaretatt, og vedkommende vil kunne avdekke feil og mangler underveis. Så er det en del utfordringer, ikke sant? Som han sa, folk som sitter i rullestol, som ikke får seg jobb fordi at de pleide å ha fest en gang i året i denne bedriften på en hytte, og der var det ikke mulig å komme seg inn med rullestol. Altså en sånn type argumentasjon rundt det, hvor disse menneskene absolutt da kan bidra. Ikke sant? Altså, her er det jo eksempler som Tor André også da viser til, hvor du faktisk kan være, ja, øke effektiviteten, være lønnsom. Da. Men så er det kanskje ikke sånn alltid allikevel. Det kan jo hende da sammen med en person som ikke ser, eller noen som sitter i en stol som ruller for å bevege seg, at det medfører noen kostnader. Det er ikke sikkert at det alltid vil være sånn at det vil lønne seg eller øke effektiviteten, selv om man vil finne veldig, veldig mange gode eksempler på det. Så satt jeg og reflekterte, og siden vi spant rundt på denne ansvarlighetstanken allikevel, så tenkte jeg liksom, ja, hva med de tilfellene hvor det ikke lønner seg da? Hva er det vi da skal gjøre? Skal vi vente på at det å ha flere kvinner i styret øker lønnsomhetene til bedriftene? Skal vi vente på at det å bruke folk med noen funksjonsnedsettelser, at vi finner den der perfekte måten å utnytte liksom, den blindes fortrinn som prosjektleder? Eller skal vi da gå et skritt tilbake og tenke at nei, vi må faktisk gjøre dette her, selv om vi ikke ser noen umiddelbare lønnsomhetseffekter av det? Og der er jo en bok som står i hylla di, som er i bladet noen ganger, som jeg mener heter Green to Gold, er det Winston og Etsy og Winston, eller? I alle fall, som er jo en ganske sånn, hva skal vi kalle det, populær vitenskapelig, da, kan vi kalle det, gjennomgang av dette spørsmålet rundt liksom, det såkalte business case for sustainability, og der gjør jo det et viktig skille. Vi har jo basert oss på en av figurerne fra den boka i vår egen bok Restart, som liksom fire veier til lønnsomhet gjennom bærekraft på et vis, ikke sant? Og der skiller en da mellom oppside og nedside, altså det å øke tiltak som øker inntektene kontra tiltak som reduserer kostnaderne, men så skiller en også, det er litt sånn todimensjonalt egentlig, mellom direkte effekter og indirekte effekter. En annen måte å tenke på det på er da også altså effekter som manifesterer seg på kort sikt kontra effekter som manifesterer seg på lang sikt. Altså, så hvis du for eksempel går over fra å ha en salgsbasert modell da, der du selger et produkt til en tjenestebasert modell hvor du selger tjenester, ja, hvis sistnevnte modell fører til høyere inntekter, så gjør han jo det umiddelbart i det øyeblikket du endrer betalingsmodellen. Eller det vil si det kan ta tid før folk adopterer modellen, men det vil ha en veldig sånn direkte effekt, og han vil typisk komme relativt raskt. Mens hvis du for eksempel har et business case som er mer sånn indirekte, så vil jo det ofte manifestere seg over tid, altså av typen, fordi at denne bedriften har jobbet systematisk med bærekraft i så mange år, så ser vi nå at vi tiltrekker oss
ansatte som vil jobbe for oss, som ellers ikke ville gjort det. Eller vi tiltrekker oss, hvis vi er en fotballklubb, så tiltrekker vi oss sponsorer vi ellers ikke ville gjort, eller sånne ting. Ja, det vil ofte være litt mer indirekte, og det vil ta litt mer tid å manifestere seg. Og denne typen sånn business case-logikk er jo blitt så utbredt, ikke sant? Og vi i en viss forstand er jo ikke mer skyldige, for det er ikke noe galt i det, men vi trener jo opp våre bataljoner av unge business-studenter som tar kursene våre til å tenke på denne måten og argumentere på denne måten. Men noe av det som ligger mellom linjene på det vi snakker om her nå, det er jo det at hvis vi utelukkende trener oss til å argumentere på denne måten her, så er jo risikoen da at vi står på en måte litt dårlig rustet når det viser seg, da, sånn som i dette Edmunds-tilfellet. Ja, hva skal du gjøre da hvis du var der for å selge inn et mangfoldsprosjekt, og så får du slengt tilbake igjen i trynet? Jo, men dataene viser jo at det ikke er et business case for mangfold. Ja, ok, da må vi jo kunne fortsette samtalen derfra, på et vis. Ikke sant? Og dels kan jo det da handle om den mer sånn langsiktige effekten. Jeg tror jo det er veldig gode grunner til å mene, for eksempel. I alle fall er det en ganske godt kvalifisert hypotese da, å si at jo, mangfold kan ha en finansielt fordelaktig effekt over tid ved at bedrifter som blir mer mangfoldige, de speiler bedre det kundegrundlaget som de skal betjene, de blir bedre egnet til å forstå det samfunnet de er en del av, og det er ikke sånn som du ser på neste kvartals resultat nødvendigvis, men over tid, ja, det finnes en litteratur for eksempel som argumenterer for at disse typene mangfold øker den såkalt absorptive capacity, altså liksom evnen til bedriften til å absorbere signal fra markedet og signal fra samfunnet rundt seg, og det kan gjøre deg mer innovativ. Ja, ok, greit, der har vi en hypotese, og den hypotesen den kan testes, men det vil ta tid å gjøre det. Sånn at 101 er jo ikke ute for hverken Nikolai Tangen eller andre, bare fordi at dataene for eksempel mangfold da, viser akkurat nå at dette her ikke er finansielt. Dette har vi jo snakket om før, Sveinung, i denne serien, som det vi kaller dynamisk vesentlighet. Denne ideen om at ting som ikke er lønnsomme i dag, kan jo likevel vise seg å bli det over tid. Og det er jo et rasjonale som bedriftsledere og folk i en bedrift kan ha. Ja? Denne ideen om at jo, men vi tror at det her vil være klokt å gjøre, og i en tid hvor nå åpenhetsloven for eksempel seiler inn over det norske næringsliv, så tror jeg jo at det er en og annen bedriftsleder som sitter og klør seg selv litt sånn fornøyd på magen, og er glad for at de begynte å jobbe med arbeiderrettigheter for 5 år siden og 10 år siden. For det er jo mange norske bedrifter som er gjort, og de var jo fryktelig godt rustet når åpenhetsloven først kom, for da slapp jo de å omtrent løpe rundt med brandslokningsapparat og sette i gang et arbeid nå, fordi at de hadde ikke gjort det før. Og disse typene utviklingstrekk, de gjør jo nettopp at ja, du kan, uten å ha fasit i hånda, si at å gjøre X, det vil komme til å lønne seg, så kan du likevel si at å gjøre X, det tror jeg vil være en god businessbeslutning i vi forstand. Ja. Men da er vi jo fortsatt ganske nær på en sånn business case-tenkning, men i alle fall kanskje et lite hakk unna den typen tenkning som Edmunds angriper da. Da jeg var på Nasjonal karriereveiledningskonferanse forrige uke, så var du på, jeg måtte bare ta sats, så var du i styremøte og på strategiseminar med Vinmonopolet. Mm. Kan ikke du dra noen overskrifter fra disse møtene og hvordan det henger sammen med det vi diskuterer her? Ja, det er jo interessant for en virksomhet som Vinmonopolet, som ligger jo liksom et sted midt imellom, kall det tradisjonelle profittsøkere bedrifter, og det som Vinmonopolet jo er, som er jo egentlig en statlig alkoholpolitisk virkemiddel, om du vil. Men det drives jo som det det er, nemlig en stor retail-aktør. Og de som kjenner Vinmonopolet sitt arbeid og har fulgt det, du kan jo lese mye om det på nett, fordi det ligger jo åpent ute så veldig mye av bærekraftsarbeidet i Vinmonopolet. Så vil en jo se at de faller jo inn i nettopp dine beskrivelsen som jeg nettopp dro her, av en virksomhet som har tatt på selvstendig grunnlag og kanskje like mye fra et sånn ansvarlighetsperspektiv som et sånn snevert business case perspektiv, ganske tidlige grep i retning av å
og går noen skritt lengre enn det som er påkrevd, da. For eksempel rundt sånne ting som å gjennomføre aktsomhetsvurderinger og ha en policy for menneskerettigheter og arbeiderrettigheter, ikke bare i den selvfølgelig komplekse globale leverandørkjeden som en virksomhet som Vinmonopolet har, men også nasjonalt, hvor en har butikkdrift med bygg som skal driftes og vaskes, og lastebiler som skal kjøre produkt fra ATB og alt det her. Og liksom, noen av disse tingene her er åpenbart gode businessbeslutninger også i en snevrere forstand. Andre av dem i en litt mer utvidet forstand, hvor du ville tenke at det er liksom sånn omdømmebeskyttende å ta disse ekstra stegene i retning av å sikre at en opptrer på en ansvarlig måte. Mens noen av dem kanskje er ganske godt inn i det du innledningsvis i episoden snakket om, som mer sånn ansvarsbaserte beslutninger. Ja. Min mistanke, fordi innledningsvis så sa jo du at kanskje må vi noen skritt tilbake igjen til ansvarligheten. Jeg tror på en måte at, eller en annen måte å tenke på det bare, er jo at denne ansvarligheten på et vis er der. Han blir bare ikke snakket så mye om, og han blir ikke løftet fram som et rasjonale, fordi det er jo mye, på en måte mye mer komfortabelt for en leder å argumentere ut fra business case-grunner, altså risikostyringsgrunner og så videre, og i en viss forstand slippe å trekke inn sånne ansvarlighets- eller sånne normative begrunnelser for det en gjør. Du satt og koste oss her med for det er jo slikt vi driver med, satt og koste oss med litteratur fra den hva skal vi kalle den? Kjempen, er det lov å si det? Og da mener jeg ikke i fysisk forstand, men i intellektuell forstand. Ed Freeman, som er professor i, jeg tror faktisk i næringslivsetikk, hvis du går inn og ser. Ikke Wharton, men på... Jo, det er vel Wharton som ligger Wharton. Da, University of Virginia. Helt riktig. Wharton School of Business. Traff den der lille kjempen her vi da på København for noen år siden, hvor han feide å sitte av banen oppå scenen. Det var et fantastisk foredrag og diskusjon han hadde med kollegaer der, og så havna vi etterpå over noen Grønne Carlsberg ute på den danske konferansen. Ja, fy flate, kudos til Copenhagen Business School som har Carlsberg som sponsor for sine konferanser. Det er altså bare et move av en annen verden. Så takk til våre venner i København. Arranger flere konferanser, vær så snill. Vi var så heldig å bli sittende da rundt et lite bord på tampen av konferansen med han, og så satt vi der og diskuterte musikk da, selvfølgelig, for han er jo bluesfyr og har bluesklubb borte i Charlottesville. Så... Tror du det lønner seg for han å ha den der blues? Han har til og med innspillingsstudio i Trosjøllandet, som jeg tror han har det jævlig gøy. Han sa det at han hadde den... Han skrev den minst leste og mest siterte boka i verden. Så typen var 1980-tallet, så skrev han en bok om stakeholder capitalism, stakeholders. Jeg tror boka heter, Sveinung, han er fra 1984, og jeg tror han heter, hvis jeg husker rett, Strategic Management, A Stakeholder Perspective. Og dette er jo en sånn bok, akkurat som du sier, alle på en måte kjenner han, men det hadde vært fryktelig morsomt å vite hvor mange som faktisk har lest den. Ja, vi tror den heter, men vi har nok sitert den. jeg har ikke lest hele fra ATO, men jeg har lest nok i han til å tørre å sitere den. Ja. Men mange har jo misforstått han da, og du skal få lov til å fortsette resonemanget ditt, men misforstått denne stakeholder interessent tilnærmingen til å være mot business. Og det han er fantastisk lille skjeggete krølltoppen deklamerte på scenen var jo nettopp det motsatte, og for noen dager siden så ramlet vi over en artikkel han har skrevet, Lars Jakob. Og den har vi faktisk lest også, så vi kan til og med sitere den hvis vi har lyst. Men Ed Freeman da, for deg som ikke vet det, han er jo da altså han er jo en av de ledende skikkelsene på kalde forretningsetikkfelt i utgangspunktet. Det er jo det han ble kjent for, men så skrev han denne boka, og der han mer eller mindre artikulerte det som vi i dag tenker på som moderne interessentteori, som egentlig, altså halvparten av bærekraftsarbeidet til bedrifter baserer seg jo på en eller annen variasjon over denne typen interessentlogikk. Og så
er det jo ofte sånn at når du skriver en definerende tekst, så vil folk prøve å ta deg til inntekt for sitt syn. Så der er jo veldig mange som tar Ed Freeman til inntekt for en litt sånn anti-business-posisjon. Og for meg og deg, Sveinung, som vel er kanskje mindre anti-business enn de fleste folk på, som jobber i vår enda skogen, så fikk vi jo nesten tårer i øynene når Ed sto oppe på scenen der nede i København i dialog med en annen veldig prominent person på feltet som har en veldig annen posisjon, nemlig Dirk Matten, som pleide å være, han har jo skrevet flere av de definerende sånne business ethics og corporate responsibility-bøkene den gangen han jobbet på universitetet i Nottingham, og nå er han vel på York University eller noe sånt, tror jeg, i alle fall i Kanada, en av handelshøyskolene der borte. Og han har jo en mye mer sånn tradisjonell anti-business take. Og det var jo da du kunne se Ed fyre seg opp på scenen der, og med en slags sånn forsvarstale for entreprenøren, for businesslederen som en person som nettopp utviste så mye mer ansvar og passion for sosiale og miljømessige effekter av virksomheten sin enn det Ed mente at vi gir han kredit for. Og det var derfor vi lo godt i skjeggen når vi fant denne artikkelen som Ed da har skrevet, som heter, skal jeg få det rett her, The Business Sucks Story. Det ble publisert i 2018. Og der går han altså i strupa på dette business sucks-perspektivet, som han kaller det. Altså denne innsmugla ideen om at, og som kanskje en konsekvens av en overdreven business case-tenkning, at vi da i en viss forstand reduserer bedrifter til å utelukkende handle om business case, og vi reduserer ledere sin måte å ta beslutninger på til kun å være business case-basert. Og så legger frem et ganske lidenskapelig forsvar for en mye bredere forståelse både av business og av beslutningene som folk tar i business. Og som alltid, Sveinung, så befinner vi oss svømmende et eller annet sted i gråsonene her. Det hadde vært så mye greier om det var enkelt. For det her er jo komplisert, som du sier. Altså, hvorfor står man opp om morgenen? Hvorfor går man på jobb? Hvorfor får man barn? Hvorfor gjør vi alle disse tingene som gir oss glede? Jeg lo litt, for det er jo noen utfordringer knyttet til det også. Mm. Selvfølgelig. Hvorfor gjør vi disse tingene? Og det er jo de samme menneskene som da jobber i en organisasjon, som jobber i en offentlig virksomhet, som prøver å være effektiv, eller som jobber i en bedrift som har sitt rasjonale. Og disse beslutningene som blir tatt i virksomheter er jo ikke enten eller. Det er jo ikke alltid profittorientert, det er heller ikke kun ansvarsorientert. Og vi vet jo det at det er jo mange grunner til at vi gjør ting. Det er jo ikke én motivasjon som ligger bak det å gjøre en ting. Det ligger jo ofte flere ting bak det. Hvorfor sitter du og jeg her nå og har en podcast, ikke sant? Det er jo ikke bare den ene eller den andre grunnen. Det er jo et ønske om å formidle, det er jo et ansvar for å formidle. Vi synes det er gøy, det er artig å møte folk der ute som lytter, det er gøy å få mail og meldinger og med kommentarer og spørsmål. Så det er mange, mange, mange beveggrunner som ligger bak dette her, og det, sånn vil det jo også være i bedriften, og vi kommer jo oss ikke unna. Næringslivet anno 2023, eller 2013, eller når det måtte være, at det også ligger en del beveggrunner her som ikke alltid tåler dagens lys, ikke sant? Altså at det ligger, at det blir tatt beslutninger av mennesker som kanskje ikke mener vondt, men hvor det ligger da i, jeg vet ikke, organisasjonens natur, å ta en del valg som kan være kanskje lønnsomme på kort sikt, men som vil ha negative konsekvenser for samfunnet og miljøet og for vår felles økonomi på både kort sikt og på lang sikt. Så når vi begynte da, det å løfte opp ansvarligheten igjen, orke å gå litt inn i det og også finne gode argumenter
for å være bærekraftige selv når det ikke lønner seg. Og vi sier ikke at det er enkelt, vi sier ikke at bedriftsledere der ute skal gå til aksjonærene sine og si at her må vi bare tåle å tape penger fremover, folkens. For her har vi et ansvar. Så de sparepengene som dere har puttet inn hos oss, vi håper over tid at de vil gagne dere. Vi håper over tid at dere skal få pensjoner ut av dette her, og overleve og leve greit også som pensjonister. Men vi må vente og se, for vi gjør mange, mange tiltak nå i virksomheten for å bidra til å nå bærekraftsmålene, for å være en mer samfunnsansvarlig aktør. Men dessverre, dette her vil medføre store kostnader, og det er nok... Ja, det er nok lite sannsynlig at det blir lønnsomt. For her gjorde vi akkurat, her får vi det så godt fra disse to graftene, ikke sant? For nå vi har ganske mye tid til en graft, og så er det jo en åpenbar graft på andre siden, og det er jo der vi kom fra. Det er jo slik det på, i en viss forstand var når vi begynte å jobbe med disse tingene for alle disse årene siden. Så måtte en jo som noen som skulle snakke om bærekraft, bruke den første timen på å få ned skuldrene på at liksom, vi kommer ikke her for å snakke om noe som utelukkende skal være på kollisjonskurs med lønnsomhet. Vi er for å diskutere under hvilke forhold og forutsetninger kan dette her bli lønnsomt. Så vi skal for Guds skyld ikke tilbake igjen dit. Men i stedet for så er vel kanskje det vi oppfordrer til, Sveinung, eller det som vi på en måte peker mot her, da, det er jo dette her. Hva er det en har i verktøykassa, og når er det de ulike typene løsninger skal til? Ja? Jeg tror for eksempel sirkulærøkonomien er kanskje det beste eksempelet på den typen frivillige innovasjonsprosjekt som leder til kombinasjonen av at en for eksempel kutter sløsinger av innsatsfaktorer, og samtidig blir betalt i form av at en da har lavere kostnader knyttet til innsatsfaktorer. Enten fordi at en bruker mindre av ressursene på vei inn, eller at en lykkes med å gjenbruke det som en før tenkte på som avfall. Ok, greit. Det finnes slike typer vinn-vinn-lommer. Det er gammelt nytt, og det er godt etablert i dine i de 110-11 episoderne før denne, at liksom, jo, selvfølgelig er det en stor del av bærekraftssamtalen. Så er liksom neste spørsmål, ja, der er det neste verktøy da i kassa, ja, av og til så må regulering til. Vi har vært innom i flere episoder, blant annet når vi snakket med Kristel Tonstad om åpenhetsloven, at ja, dette med menneskerettigheter og arbeiderrettigheter i komplekse globale leverandørkjede, ja, det er kanskje et sånn type tiltak hvor vi ikke kan stole på markedet, at det skal løse seg selv. Her trengs det reguleringer, derfor ser du at det skjer i Norge, i Nederland, i EU, for den delen, sånn. Jo, det kommer grep regulatorisk som gjør at den får løftet gulvet på et vis. Så kan den fortsatt håpe at bedriftene gjør ting på eget initiativ, men dette må til der. Ok, har vi flere verktøy? Ja, vi ser at det skjer sånne ting i noen marked som at bedrifter slår seg sammen og sier, la oss frivillig løfte gulvet. Tenk på sånne ting som Marine Stewardship Council i havnæringa, Forest Stewardship Council i liksom skogbruk og altså alt fra møbelproduksjon til hva det måtte være. Hva er det egentlig er for noe? Jo, det betyr at aktørene i et marked frivillig går sammen om å si at ja, vi kan være villige til å gjøre ting frivillig, selv om vi tror at de isolert sett ikke lønner seg, forutsatt at vi vet at alle aktørene i bransjen gjør det sånn at det ikke er konkurransevridende. Sånn at ikke alle, unntatt en havbruksaktør, gjør det, og så kan den aktøren stikke av med all profitten, eller karikert sagt, eller at alle skogbrukerne gjør det, bortsett fra han ene der borte, og han tjener fryktelig mye mer penger enn hos andre. For da vil ikke det komme til å være stabilt, da vil ikke det komme til å fungere. Så i de tilfellene hvor da allianser, bedrifter eller hele bransjer går sammen på den måten, ja, det er et tredje type verktøy. Også som du har vært inne på og slo et slag for i starten av samtalen, ja, noen områder er kanskje av en sånn karakter at vi må stole på at bedrifter ønsker å ta et utvidet ansvar for et eller annet forhold, og det ser vi jo også rundt oss. Hvis vi kikker oss rundt og ser på sånne ting som bedrifter som har liksom lærlingeplasser, eller de velger å inkludere vanskelig stilt i lokalsamfunnet eller hva det måtte være, ikke nødvendigvis, dette ser du ofte på sånn lokalsamfunnsnivå mer enn
i kallet større virksomheter. Ja, en går inn og sier at vi opplever at dette lokalsamfunnet som vi er en hjørnesteinsbedrift for, er så viktig for oss og for folkene som jobber her, at vi velger å gjøre ting som, igjen, ikke nødvendigvis direkte lønner seg. Vi tar et eller annet slags form for utvidet ansvar for noen sånne bestemte forhold som folkene i lokalsamfunnet bryr seg om. Ok, der har vi et fjerde type verktøy. Og så videre, og så videre. Så det å, hvis vi skal prøve oss da på en det ville vært for drøyt å kalle det en konklusjon, for dette minner jo ikke om konklusjonen engang. Det vi oppfordrer til her er vel nettopp bare en rikere samtale rundt når er de ulike typerne verktøy i verktøykassen nødvendige for å fremme bærekraft. Hvordan kan vi bevege oss fra, ja, absolutt, bli flinkere til å snakke business case-språk, for det må vi fortsatt bli flinkere til, både på kort sikt og på lang sikt, og både direkte og indirekte og alt det her, men hvordan også fylle opp verktøykassa til bærekraftsjefen, bærekraftsdirektøren, den der unge studenten som er kommet fra våre kurs på NOH inn og har lyst til å endre verden og endre bedriften de begynner å jobbe for, men også lederne på toppen av virksomheten som skal inn og forsvare, forstyre, og så videre, og så videre. Hvordan fyller denne verktøykassa enda bedre og gjør settet av argument og inngangsvinkler her enda mer rikholdig. Lars Jakob, jeg tror vi skal klare å komme på flere ting å snakke om i fremtidige bærekraftseventyr. Takk for praten. Jeg gleder meg til å fortsette. I like måte. Du har hørt på Bærekraftseventyr med Jørgensen og Pedersen. Send e-post til eventyr@jorgensenpedersen.no for å stille spørsmål eller komme med forslag til tema for fremtidige episoder. Og besøk jorgensenpedersen.no for mer informasjon om denne podcast-serien. Okay. Derfra kan du også fortsette samtalen med oss i sosiale medier på Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube og andre steder.